Og jeg tenkte jeg skulle ta en tur ut i dag og se hvordan køen er ved Nordbytunnelen. Det ser ikke morsomt ut å være bilist, for å si det sånn. Helt tom for bensin. Jeg håper jeg ikke stopper oss. Det hadde vært jævlig. Her er ikke noe gøy. I made it! Takk Gud! Dyrt, ass! Her begynner det, vet du! Holy shit! Holy shit! Det er kø, ja. Det er litt av et prosjekt dette her. Hvis en av dem åpner døra, så får jeg den midt i trynet. Åh, trangt. That's what she said! Akkurat det i det feltet, for da kan du få en jævlig saftig bot. Det gidder jeg ikke. Ikke råd til det ennå. Forsikringen på denne her eter jo hele månedslønna mi. Faen, dette må være den verste veien noensinne, altså.